Ok, da har jeg fått startet Himolde X også. Nå delte jeg ut noen ark som vi skal bruke etter hvert. Det er en kopi av ting som står i boka, så det er ikke noe nytt. Så jeg kommer tilbake til det. Det delte bare ut nå. Det ligger noen der nede også, hvis det kommer noen senere. Ja, skal vi se. I dag skal vi begynne på kapittel 3, men først om innkjøp. Men først så skal vi si litt grann om kommentarer til øvelse 2. Først er det noen spørsmål. Vet du hva da? Oh, okay. Yes. Review the questions. Det står review questions. Så det betyr jo bare oppgaver, eller review, altså se tilbake på. Så det er bare oppgaver du skal svare på. Så de står jo på side, ja, etter hvert kapittel da. I det kapittel 2 så var det side 48. Sant, i boka. Der står det noen spørsmål, og jeg plukket ut en par av de som dere skulle svare på øvelsen. Skal vi se hva øvelsen er. Så det som var, som jeg nevnte en gang tidligere da, med denne boka, sant, som kan dere jo lese fra perm til perm, men det er masse begrep og nye ting som innføres, så det kan være litt sånn traurig å sitte og lese og bli fort litt om å begynne å dubbe av. Sant? Men det er en måte å gjøre det litt lettere på i hvert fall, det er å ta oss og slå opp i slutten av hvert kapittel, og så se der det står key terms og review questions, og så mens en leser så prøver en å fylle inn svar på de spørsmålene, og det der, for da får en med seg essensen. Og så kommer vi jo til å repetere eller gå over de her begrepene flere ganger. Men bare ved å se det en gang, og så plukker de med seg, og så prøver å si hva de betyr uten å... Ja, mens en leser, så vil en ha fått med seg mye. Og når det gjelder de review questions i hvert kapittel, så er jo de fokusert på hovedelement, sant, i det som er sagt i kapittelet. Så ofte når jeg lager eksamensoppgaver, så ser jeg på de som ikke er eksakt lik, så har jeg omtrent noe av det samme da. Så det er ofte, hittil i hvert fall, så har eksamensoppgavene ofte vært litt sånn at de har blitt knyttet opp til begrepsforståelse i begynnelsen av boka, og så etter hvert så blir det mer sånn helt konkret om hver prosess. Så derfor lønner det seg bare å se gjennom de da. Da får dere vite hva som står i boka og prøve å huske det, og det er også relevant for det vi har spørre om senere. Skal vi se, var det noen spørsmål som var spesielt vanskelig, eller noen som dere lurte på? Det var noen hjelpelærere som ga meg noen kommentarer da. De ga det også til første øvelsen. Og det er jo litt frustrerende hvis du ber dere, ok, hva er en forretningsprosess? Så definerte dere det.
sant, en forretningsprosess. En sett med aktiviteter som utføres på to eller flere avdelinger, så vi gjør produkt eller tjeneste for en kunde. Fire element. Så spør jeg hva en forretningsprosess, gi eksempler på det, og gi eksempler på noe som ikke en forretningsprosess. Og det jo ikke så lett hvis du bare sier et ord, for eksempel human resources. Det noen som sa, det jo en forretningsprosess, og så sier noen hjelpelærer, ja, nei, det ikke en forretningsprosess. Hva det rette svaret? Akkurat. Du må si litt mer hva det du mener med hvis du sier human resources eller personaladministrasjon. Hva det vi mener med det? Det å ansette noen bare å skrive en kontrakt, eller det hele prosessen, det som i boka de kaller human capital management, fra du ansetter noen, opplæring, karriereutvikling, til de slutter? Så blir det en forretningsprosess. Men egentlig så er ikke det så veldig nøye nå at at vi kategoriserer det ene eller det andre hit eller dit, sant? Så dere må ha litt forståelse ved hjelpelærerne. De sier nei, det er ikke det vi mener. Så må dere tenke meg, ok, vi må beskrive litt mer. Hvis dere har skrevet da for eksempel human resources, at det en forretningsprosess, og så sier de nei, så må de si det kan være det, men da må du begrunne det hva du legger i ordet human resources eller personaladministrasjon. Så det blir helt sikkert klarere mot slutten av kurset da, den definisjonen, men det er viktig å tenke gjennom det også nå. Ja, så i dag tar vi noen hovedpunkter fra forrige forelesning, kommentarer til øvelse 2 som er i gang med nå. Og så la oss gjøre dem ferdig nå. Og da et spørsmål som var tatt opp her var øvelse 2 og spørsmål 1.3, hva er rollen til forretningssystemer i forhold til forretningsprosesser? Så det er det mye av kurset handler om, det heter jo forretningsprosesser og ERP-systemer. Og da står det jo mye om det i boka innledningsvis også, mange ord, sant? Med det de ønsker å si at forholdet til forretningssystemene og forretningsprosessen er at systemene skal støtte forretningsprosessen. Og for å kunne bruke data for hele forretningsprosesser over flere avdelinger kreves en overgang fra funksjonsorienterte informasjonssystemer til forretningssystemer. Så de forretningssystemene, de som ser på helheten, de støtter hver enkelt avdeling, og i tillegg så hjelper det til med å koordinere arbeidet for forretningsprosessene på tvers av avdelingene. Så i boka har vi tegnet noen fine figurer som vi bruker om igjen og om igjen også i deler av de. Så her er for salgsprosessen. Så har vi tegnet opp hvordan det er hvis hver avdeling har sitt eget datasystem. Så vi skriver litt om det, og da blir det veldig tungvint da, for da blir det forsinkelser, det blir overskudd på lager, og det blir lite synlighet til hva som foregår mellom avdelingene. Så har vi tegnet en ny figur, så hvordan det vanligvis er hvis du har et forretningssystem her nede, så er det ett system som alle deler. Så rollen til forretningssystemet i forhold til forretningsprosessen er det å binde sammen de enkelte aktivitetene i de enkelte avdelingene. Et annet sentralt tema er jo flyt, flows, det bruker jeg mye i boka da. For hvert kapittel så skal vi se på mange typer strømmer, og derfor spurte han det her siden. Det er veldig sentralt. Hvilke strømmer eller flyt, flows, er assosiert med en forretningsprosess? Beskriv hver type strøm eller flow. Men hva mener vi med en strøm eller flyt, eller hva er det for noe? Så her i denne sammenhengen så er det at når en aktivitet produserer noe som en annen aktivitet bruker, da sier vi at det flyter. Så hvis noen fyller ut for eksempel litt av en innkjøpsrekvisisjon, her er den som vi skal se på senere, så er en som begynner å fylle den ut, og så er det en annen som også, eller den sendes videre til en annen som også fyller den ut, så sier vi på en måte at det blir en dokumentflyt. Så det er bare en måte å si på at noe som vi gjør blir oppfylt av noen andre, fulgt opp av noen andre. Og i boka så synes jeg det er veldig bra da, for dette, for at de gjør det veldig konkret. De sier ok,
Vi har fire strømmer. Fysisk, data, dokument og informasjonsstrømmer. Det er jo fint, men så går det inn og så beskriver de hver enkelt om igjen i fire kapittel. Så det blir veldig konkret. Så nå i første fase skal vi bare se, ok, hva er det de mener med det her? Fysisk strøm eller fysisk flyt. Det er det du gjør når du er på jobben. Fysisk sett, hva du kommer inn? Ja, du setter ned og fyller ut et skjema. Du sender det videre til noen. Du slår opp på skjermen, så fysisk flyt er det du gjør, fysisk. Arbeidsoppgavene, assosiert med en forretningsprosess. Datastrøm, det er data som er assosiert med alt det du gjør. Så med en gang du skal skrive inn, her for eksempel, så står det requisition number. Skriv inn 6, her var nummer 6. Ok, 6 er data tilknyttet. Og så sendes det videre, og så må en annen skrive kanskje inn innkjøpsordrenummer. Ok, da blir det en dataflyt, da må de fylle på mer her. Så det er de dataene som vi bruker for å støtte forretningsprosessen. Så da får vi en datastrøm eller dataflyt, så det blir masse små detaljer. Men alt det her det inngår da tradisjonelt i dokumenter, alle de dataene. Sånn, så hvis vi tar et dokument, sånn som det her, så inneholder mange felt, og det er dataene. Men når jeg tar selve dokumentet etter å ha fylt inn alle dataene og sender det videre, så blir det en dokumentstrøm. Right, og så sist men ikke minst så kommer informasjonsstrømmen og informasjonsflyt, så den samler informasjonen fra alt datastrømmen og dokumentflyten, det som skjer. Så hvis du gjør ett salg, så registrerer du jo det. Ok, du har solgt noe. Fint, du registrerer et dokument på at du har solgt noe, en salgstransaksjon. Og så gjør du et salg til, så registrerer du et dokument til. Så hver gang du selger noe, så registrerer du noe. Men da har du plutselig masse data da, som du kan bruke, og det er det som er informasjonsstrømmen. Du kan se på hvor mye solgte jeg i dag, hvor mye solgte jeg forrige uke for eksempel, og det er informasjon om de her tingene. Og sånn er hvert kapittel da bygd opp, at de går gjennom hver av de her strømmene. Først for innkjøp, så for salg, så for produksjon. Helt konkret. Ja. Så nå skal vi se, skal ta og si nytt. Vi kan ta, nå skal jeg begynne på kapittel 3. Vi kan også nevne de hovedpunktene fra forrige forelesning, for de kommer vi tilbake til etter hvert, så vi i dag også. Så da var vi innom regnskapet, at det var viktig, sant? Økonomien er viktig, så vi regnskapet, det oppdateres når vi utveksler verdi med omverdenen, kjøper noe, selger noe, betaler noe, får betaling. Og det er to typer regnskaper, langtidsregnskapet og resultatregnskapet som vi ser på. Og så til forretningsprosessene så hadde vi forretningssystemer, og det er jo en jungel som vi så, men hvis vi trekker oss litt tilbake så er det ikke så stor jungel da, for alle de her systemene har tre komponenter, en klient, en applikasjon og data, uansett, så det er sånn vil det være. Så det er bare tre ting de har, alle systemene. Og de kjører, kan vi si, på noen maskiner, og det finnes tre typer arkitekturer for det, hovedsakelig. Enten mainframe, client server og service-oriented architecture. Så de tre kan spres på, alle kan være på en, alle kan være på client server, alle kan være på SOA, og de kan deles på ulike måter. Og det er så langt vi jobber med akkurat komponentene og hvordan de sprer seg på det. Var det noen spørsmål om det? Nei. Fint. Siste vi så på. Ok, alle de her systemene, forretningssystemene, de har data i seg som er viktig. Sentralt, sant? Og de er delt i tre typer. Du har organisasjonsdata, masterdata og transaksjonsdata. Så det var essensen fra forrige forelesning. Så nå skal jeg tegne litt, ta det litt roligere, ta det litt på tavla.
Så det vi skal snakke om er anskaffelsesprosessen, innkjøpsprosessen, som er en forretningsprosess som går i flere avdelinger. Men før det må jeg ha litt motivasjon knyttet opp til, til det. Vi ser. Så vi skal knytte opp litt til det som var i kapittel 1, de generelle trendene. Altså, vi skal se på hvorfor anskaffelse blir så utrolig viktig. Hvorfor er det så viktig? Så hvis vi ser på sånt, hva som skjer, så kan vi si at i dag så er det en økende grad av spesialisering. En bedrift den fokuserer på kjerneaktiviteter. Og det er typisk så vi har sett eksempler fra Apple som var gode å designe, så de kutta ut hele produksjonen sin, så de konsentrerte seg bare om å designe. Og det samme kan vi si om skipsindustrien i Møre og Romsdal. De sveiser ikke båter lenger, de designer båter og skrur de sammen, men de sveiser ikke så mye. Bygger ikke så mye. Så spesialisering, hva det er, det er at bedriftene fokuserer på kjerneaktivitet. Forkorte det litt her. Fokus på Men det betyr at det er blitt mer av det, da. Altså, men det fører til at det som var kjøpt, det som det som de tidligere produserte, blir nå kjøpt inn. Sant? Og så det som ja, det ikke har noe spesialisere, så må du jo konsentrere deg om noe, og det som du før gjorde, blir ofte kjøpt inn. Og typisk er det veldig mange bedrifter, for eksempel, som setter ut fakturering, det er vanlig. Noen som kommer på andre ting. Lønn, ja. At du ber noen kjøre, betale ut lønna, gjøre alt. En del av regnskapsfunksjonen. Ja. Andre ting? Revisjon, ja. Ja, headhunter-byrå, sånne som går rundt og enn i offentlig sektor, kommunen for eksempel, fylke, sånne plasser. Er det noen som kjenner til dem? Bruker dem noe sånt? Vet du noe? Hæ? Ja, riktig. For eksempel. Ferger og sånn var jo før fylket som styrte med. Noen som kjøper din tjenesten, setter ut på anbud. Mye sånn i helsesektoren. Kommunen. Hvis de skal brøyte veiene, gjort noe, så setter de ut på anbud, som de kjøper inn. Sant? Og det er... Så det gjennomsyrer stort sett hele den offentlige sektor, new public management, sånn trend som kom da, at du setter ut ting, du bestiller ting, kjøper inn ting, så bare lar du andre levere, og det skal bli mer effektivt. Så hele offentlige sektor er preget av det her, og også de private som spesialiserer, mange bedrifter, skipsverft, møbelindustrien, alle spesialiserer på det de er gode på, så setter de ut resten. Ja. Så det her, mye av det som blir nå kjøpt inn, ok, så trenden er trend, og det blir selvfølgelig innkjøpskostnadene blir en mye større andel av totalkostnadene for et produkt.
får et frukt. La oss tenke oss at vi må se litt grann til på det. La oss tenke oss at vi skal lage et eller annet produkt da. Ja, det står på. Skriv dere så senere enn jeg skriver. Ok, det ligger jo på nett-sliden da. Men den trenden det siste var altså at innkjøpskostnadene, sant, de utgjør en mye større andel enn før. Skal tegne en fin figur nå da. Som viser det samme. Ok, la oss tenke bare på et eller annet vilkårlig produkt. Nesten helt vilkårlig. La oss ta for eksempel et skip som det produseres mye av i Møre og Romsdal. Og så da koster det jo et eller annet å lage det skipet, ikke sant? La oss si, ok, helt ut i blå, for eksempel, la oss si 100 millioner. Sånt. Og hvis vi går tilbake noen 10 år da, la oss si på 80-90-tallet, hvis du skulle produsere, så hva du gjorde da? Du kjøpte inn stål, sant? Og så, hva mer trenger vi for å lage et skip? Motorer. Inn. Kjøp av stål. Motor. Enda mer vi trenger. Stål, motor. Propell. Ja. Drivverk og alt sånt. Propell. Kunne de ha laget det selv? Kan, eller? Ok. Innkjøp av stål, motor, propell, ok, og så videre. Det var typisk mye sånn... utrustning, og så ja, propell og så videre, alt det tekniske, og så kommer gjerne utrustning, altså lugarer og alt mulig sånt da. La oss si, hvis det her var da, hvis jeg setter over her da, cirka 1985, ok, så kjøper en inn det her greiene her, og så sier en jo til de som jobber der på verftet, sett i gang, lag skipet, sant? Og da har en jo ansatt en del folk, innkjøpskostnader, innkjøp av stål, kostnader, sånn her, kostnader. Og dem utgjør på den tiden der da, så hvis du kjøpte inn masse deler, så utgjør kostnadene, det du kjøpte inn cirka, la oss si grovt sett, rundt 20% av totalkostnadene til skipet, så 100 millioner. Altså cirka du kjøpte inn deler for 20 mil, vil jeg si. Og resten her oppe, 80%, eller 80 millioner, hva det går til. Du har kjøpt inn masse deler, og så, hva bruker du resten på? Ja, produserer, så det er lønn, altså, lokaler, altså produksjon. Så du kjøpte inn en del ting, og så jobbet du. Så ofte, hvert skiftverk også, for eksempel, skrudde jo sammen alle møblene inn i lugarene selv. De la det elektriske anlegg, de gjorde alt mulig rart selv. Så de produserte et skip, så kjøpte de inn det her, og så var de flinke å bygge skipet. De sveiste, gjorde alt. Og det har jo vært en næring i Møre og Romsdal i 100 år, eller kanskje mer.
Sant? Men også la oss ha nå da cirka 2013. Og nå er det faktisk sånn at det er en lang historie kort da, så blir det her, hvis vi sier at det er 100 mil her da, så er det nå per i dag da, så er det ikke faktisk mange som har under 20% her da, men det er jo kanskje la oss si cirka da, cirka 20 millioner i råd. Og så her nede da 80% kjøpes inn. 80. Så det er jo klart, hvis du da sitter i en bedrift og så ser på det her, herre min, hvis du skal få bedriften til å gå bedre, for eksempel, hvor skal du fokusere? Skal du springe ned i verkstedet og ned i produksjonssalen der de står og skrur sammen delene de har kjøpt inn og sier, nå må dere jobbe mye bedre, for vi ønsker å spare 2% nå av kostnadene, eller ønsker å forbedre oss med 2%? Eller går du ned på innkjøpsavdelingen og sier, hei, dere må gjøre mye smartere innkjøp. Hvis dere bare sparer 1% på innkjøp, vil ha stort utslag på direkte kostnadene for bedriften. Så innkjøp har plutselig blitt så ekstremt viktig. Det er voldsomt fokus på det. Det er mange av studentene her tidligere har fått jobb som innkjøpere. Det kan ikke undervurderes hvor viktig den, eller overvurderes hvor viktig den funksjonen er blitt. Så innkjøp er blitt veldig viktig. Og det finnes jo jeg la ut av Møreforskning har jo skrevet noen rapporter om akkurat her for skipsindustrien, som jeg la en link til på sliden, så dere kan klikke på og se, og det tok et utsnitt, så det står de tallene her da. Så for 2009 og 2010 så var det 84% og 77% for eksempel her som var kjøpt inn på et skipsverft, så de gjorde undersøkelse. Og mange andre tidligere har gjort lignende undersøkelser, så refererer til McKinsey gjorde en rapport for Forsvarets forskningsinstitutt, eller som de brukte, og sier at ok, cirka 50-80% av alle bedrifter sine kostnader er knyttet opp til innkjøp. Så er det et eksempel fra Bergen kommune i 1999, det, så det er jo litt gamle tall, men da sier de at 80% av Bergens kommunes verdiskapning ligger hos leverandørene. 80% av det kommunen gjør, kjøper de inn. Og det gjelder jo for alle, og det har bare økt siden den gang. Så innkjøp nå, når jeg ser på det, så er det, hvordan gjør du det? Her gjelder det å være smart, her gjelder det å bruke mye ressurser på å gjøre det på en god måte. For det har så stor betydning for de aller fleste. Skrive opp, men jeg tror det er litt greit å ta med, siden jeg skal ta bare en slide igjen heller, og så si litt om det kapittelet, for det kapittel 3, det begynner litt rart da. Hva vi nå begynner å lese om i kapittel 3 her, så begynner med en beskrivelse her. When John Bow started SSB Incorporated, he used his connection from his competitive skateboarding days to help him get started. Altså begynner å snakke om en eller annen fyr, John, i et firma, kan Jonas starte firmaet sitt. Altså, men det er det case, altså det er det at vi boka da tar utgangspunkt i at ok, vi skal se på hvordan en bedrift opererer veldig konkret. Så de har tatt det som jeg nevnte forrige gang, at vi skal lage noe rullebrett, vi ser på en sånn bedrift. Så de tar utgangspunkt i den, og så blir den veldig konkret. Hva gjør han er en eller annen som har vært veldig god å stå på rullebrett? Og så er han blitt litt gammel, og så begynner han å selge rullebrett, for han har så mange forbindelser, han, så han vet hvordan rullebrett er bra og dårlig, så han har stor kompetanse på det. Så han tenker, ok, jeg kjøper noen, han kjenner jo alle leverandørene, så begynner han bare å selge igjen. Så han produserer ingenting i begynnelsen, han bare kjøper inn og selger, så blir distributør av rullebrett. Så
Så det förklarer dem her da, litt motivasjon hans og litt sånn. Så det, men det er litt fint å ha den bakgrunnen. Så du tenker, ok, han er alene, og han skal starte opp noe da. Så og hva må han gjøre? Han må jo gjøre hele forretningsprosessen da, omtrent alene. Og det klarer han også. Det er det som er litt fint med å være et lite firma, for da klarer han det alene da. Og han kan gjøre det uten noe IT-system, han kan gjøre det bare bruke noe papir. Så det er utgangspunktet. Så det skal vi se på nå i kapittel 3. Og da, det som er, synes det er litt greit å ha de læringsmålene, hva er det egentlig vi skal gjøre nå i kapittel 3, for det samme kommer i neste. Sånn at vi er nødt til å beskrive stegene i anskaffelsesprosessen, forretningsprosessen. Hva er det de stegene? Det er jo veldig få, så det skal vi ta nå. Så skal vi forklare rollen til ulike avdelinger og funksjonsområder for å fullføre prosessen på en rasjonell måte. Ja. Så må vi beskrive det som jeg sa, fysisk data, dokument og informasjonsflyt for hvert steg. Hva er det egentlig som foregår når vi gjør noe med hensyn på data? Forklare den finansielle virkningen av stegene. Vi snakker om hva skjer i regnskapet når du betaler en vare, når du mottar en vare. Sånne ting. Forklare hvordan forretningssystemet støtter og automatiserer anskaffelsesprosessen. Først manuelt, og så etterpå gjør vi det med SAP. Så nå i dag så gjør vi det bare manuelt. Og i øvelsen også snakker vi bare om det her, og neste gang så vil jeg vise det i SAP, og vi vil gjøre en øvelse hvor dere må gjøre det i SAP. Ja. Jeg tror bare jeg tar det her, jeg har det flytende, men den hopper over. Og da er det sånn at vi i det her kurset bruker modeller, men de er utrolig enkle, så jeg kunne ha skrevet opp hva gjør vi i anskaffelsesprosessen. Men nå så tegner de en sånn diagram, og så skriver de inn i diagrammet. Og det er så langt vi går i modellering. Men det er et nyttig første steg, fordi at senere, og mange på de fleste arbeidsplasser, så har de et sånn tegneverktøy eller et dataprogram som støtter dem i det her, sånn at du kan modellere forretningsprosessen ganske effektivt. Og da blir det mye mer komplekst, ikke bare en linje, men mange linjer og mye som skjer. Så det er altså bare nå å få en enkel sånn, ok, det er bare sånn vi gjør det, vi bare skriver inn i her hva vi gjør. Så i begynnelsen her, som vi snakket om før, så sa vi, ok, dette er innkjøpsprosessen. 1, 2, 3, 4, 5 steg. 1, 2, 3, 4, 5, så de skrev dem. Der, så innkjøpsprosessen, sånn som vi ser på det, består av 5 steg. Og det begynte med å lage en innkjøpsrekvisisjon. Den skal vi se på etterpå når vi fyller den ut, så her ser vi at delt ut hver skjema. Så lager vi, og så sender vi av gårde en innkjøpsordre. Så mottar vi varene etter en viss tid. Da. Og så mottar vi faktura fra leverandør, og så sender vi betalingen til leverandøren. Og så nå i kapittel 3 så er det nesten helt identisk figur, men forenklet navnet litt. Her står det Create Purchase Requisition, her står det bare Create Requisition. Men nå er vi i Purchasing, så vi skjønner det. Men det kan være, kunne vært en produksjonsforespørsel eller hva som helst da, men nå skjønner vi det, sant? Så det er det samme. Create and Send Purchase Order var lik. Receive Goods, Shipment, de skriver her. Jeg vet ikke hvorfor de har byttet, men vi skjønner det er det samme som foregår. Det er ikke så veldig presist, men vi skjønner hva som foregår. Receive invoice from supplier, motta faktura, send payment. Så sånn ser det ut. Så når jeg ber dere skrive stegen i forretningsprosessen, så skriver dere jo det som foregår, om det nøyaktige ordene, det er ikke jeg så opptatt av da, men du må foreta betaling, for eksempel, send betaling, utfør betaling, et eller annet sånt. Det som jeg må merke seg, det at det er verb inni her, det er noe som action, det er ikke noe data, det står ikke purchase order her. Det står send purchase order, create and send, for det er på datasiden. Så når vi modellerer, så er det alltid to måter, to ting vi modellerer, det er det vi gjør, og så er det dataene. Så det er datamodellering og prosessmodellering. Nå her er prosessmodellering, det er actions. Ikke begynne å skrive data inni her, skriv action, det dere gjør, action. Så det er handlinger. Så alle pilene er en handling.
Og det som vi snakket om da, ende-til-ende-prosess, som hadde i første oppgave, så snakket vi hva en ende-til-ende-prosess. Og her så sier de da, ok, denne prosessen her, det en ende-til-ende-prosess som vi gjerne kaller requisition to pay, fordi at det går helt ifra du lager en forespørsel, og helt til du har sendt betalingen. Så derfor kaller de innkjøpsprosessen ofte requisition to pay. Så, for da, hvis vi sier det, så forstår alle at da mener vi forretningsprosessen, requisition to pay, og ikke en del av den eller noe. Så det brukes ofte i teknologien. Og siden det skal foregå i flere avdelinger, så synes jeg, ok, vi kan si det og sånn, men det som er litt fint i boka er, ok, de går helt konkret, de sier, ok, vi tar med avdelingene nå når vi skal gjøre det her. Vi sier exakt hvordan det er, så i modellen deres, så har de tegnet da, for hver, hvem er det som skal create requisition? Jo, det foregår på lagret, warehouse, det er dem som skal gjøre det. Og så kan det jo være noen som har jobbet i en bedrift og sier, nei, på oss også gjorde vi ikke på lagret. Og her, hvis jeg skal gjøre en innkjøpsforespørsel, så jobber jo ikke jeg på lagret, men likevel lagret det. Så, men det som er med boka her, da, at de sier, ok, vi skjønner det, men at det er generelt, men vi plukker ut det ene lite eksempelet her, og så går vi gjennom det. Men dere skjønner at det er jo ikke bare sånn vi kan gjøre det likevel. Men her i boka, så tar vi utgangspunktet at når vi skal lage en forespørsel, så gjøres det av lagret. Og da skrider de over lager, så vi skjønner at det er en avdeling som gjør det. Og så skriver vi, hvem er det som skal gjøre neste action, skriver vi også det purchase innkjøpsavdelingen som lager og sender ut innkjøpsordren. Så der lager de rekvisisjoner, her lager de innkjøpsordren, og så sender han jo ut, og det står ingenting om det her, men den burde ha fått en bekreftelse for at den skal være gyldig, men det hopper de over, forenkler det lite grann, og så går det jo i viss tid, og så kommer neste steg, og han på lager igjen, og han står på lager, kommer det jo nå på varemottaket, kommer det en lastebil eller et eller annet, kommer inn, og da må han åpne den, og da mottar han receive shipment, motta varene, og det er en del ting han må gjøre da, han mottar de her. Eller hun. Og neste avdeling som er involvert, det er accounting, som mottar faktura for det her, og så sender ut betalinger på et eller annet vis, foreta betaling. Ok, så nå har vi modellert både actions og hvilken avdeling som gjør det, som vi ser så hopper det mellom hver avdeling. Og da er det en liten ting til som vi trenger, eller stor. Øverst så ser vi altså den fysisk flyt, her er de som jobber. Og jeg har satt litt navn på her også da, for at vi skal bruke dem nå etterpå. Men det som også er tilknyttet til hver av de her, at det er et dokument. De bruker et dokument, det er noe data. Så her har vi prosessmodellen, men så har vi, kan vi si her da, veldig forenklet en datamodell, eller det er dataene som brukes. Og det er det som er delt ut til dere da. Så den første her, purchase requisition, som er brettet ned, så det er et ark de mener. Det arket er delt ut. Og her inne står det jo masse rart. Så skal vi se på etterpå. Så hvis den blar om da, så kommer den til purchase order, som hun her bruker. Martha på innkjøpssjefen, hun fyller ut en innkjøpsordre. Ser nesten helt like ut som innkjøpsrekvisisjonen. Det er frustrerende, men hun må fylle det ut. Kommer vi til han på lagret, han har en pakkliste, også delt ut. Pakkliste, hvordan ser den ut? Ok, så har han et varemottaksdokument. Hvordan ser det ut? Og faktura som han får inn, den er også tatt med. Og til slutt har vi en eller annen form for betaling, delt ut. Helt ut, jo, her er den. Da har vi bare laget en sånn. For det går jo typisk via banken da, eller i Amerika står det i boka, den får en sjekk, men det er litt gammeldags, det blir ingen som bruker det lenger, sant? Så vi bare lager et ark her, så vi sier at, ok, betalt beløp. Du ser, alle de her har en kant som er nedbrettet, så det er papir. Så det er fysiske papir som virkelig eksisterer, og sånn har det jo vært i hundrevis av år, i hvert fall i 100 år, at vi har gjort det her. Og det som er fint er at vi kan se på hver av de her og gå inn i detaljene i de. Og så skal vi se hvordan de er, for de er akkurat samme detaljene nå, selv om du bruker datasystemet, så er akkurat det samme som har vært før. Men nå er det på en måte litt uoversiktlig hvis du bare går rett inn i datasystemet, for det er så mange ting der inne. Så vi har først også se det på papir, og så etterpå bare se, åja, det er akkurat det samme som står inne her.
blir det enklere. Så da passer det med en pause nå, og så skal vi se på den innkjøpsprosessen etter pausen.